Jeg blir alltid inspirert når jeg kommer hit til Fliskompaniet. Her det så mange flotte baderomsinnredninger. Jeg elsker å bade, og dette flotte badekaret her, det fra norske Interform. Det faktisk tilpasset for norske kropper. Og det som kult med det badekaret her at du kan få det i hvitt, du kan få det i sort, og du kan få det i grått, og du får også andre typer modeller som passer inn i stilen til ditt bade.